Ok, ta det en gang til. En gang til fra din replikk. Når alle sammen jobber mot samme målet, det er artigast. Og dagene bare... Men vi har jo enda en uke til premiere. 9. november. Uff, det litt stressa. Det sånn Amy Winehouse møter Beyoncé. Ok, hvis du har det, det betyr kom. Hvis du har, legg det bak deg, skjønner ikke, det betyr bak deg. Og så gjør du sånn, det betyr kom. Skjønte du det? Nei. Jeg opplever at vi har gode skritt forover for hver dag som går. Vi har enda ikke blitt kjent på noen panikkfølelse. Vi har vært gjennom hele forestillingen. Opplever at forestillingen begynner å bli kjøttfull. Den henger sammen. Da har vi da ikke et ferdig resultat, men et prosjekt for å... Vi må jo starte med da for å finne ut hvordan det skal fungere. Fra arbeidstegningen her, så må vi da pønske ut selv hvordan vi skal løse det. Det er jo ganske effektfullt. Det blir effektfullt. Mm-hmm. Ja, vi tar den bare ned. I Nøtteknekkeren så lager vi veldig mange av kostymene fra grunnen. Vi har noe fra lagret også, men det meste er produsert til oss. Her da, heller den på for fullt da. Så kommer det en fot. Leketøy som lager lyd når man klemmer på det, helt enkelt. Vi jobber overtid, men jeg tror vi har bra kontroll. Vi må bare stå på. I går så fløy det noen fraser som ikke skulle ha flytt.